beviser denne visa, og den er jo nesten sann. Med avmagringstabletter dro en lastebil av sted. Da hender dette som man neppe trodde kunne skje. Han dro av sted om natten, og timene gikk lett. Men ut på morgenkvisten var sjåføren litt nok så trett. Han gned seg godt i øynene og tenkte om en stund. Tar jeg en liten stans og prøver på å få en blund. Og neppe har han tenkt det, for han har slumret inn. Og bilen tar en stappesten, og så går den i spinn. Han havnet i en sjø, og jeg skal si han våknet fort. Og lasten falt av bilen, og i vannet fløt den bort. Han kom seg ut av bilen og reddet seg i land. Så fikk han haike med en bil til byen, og glad var han. Og lasten med tabletter han en flyktig tanke gav. Den skulle byens tykke damer ha blitt slanke av. Så noen uker etter kom han som glad turist. Han hadde slukstang med seg, og han tenkte det var visst. I denne sjøen jeg kjørte ut, her prøver jeg et kast. Og nappe det en gjedde, har jeg middag og tar rast. Det første kast han gjorde ble skjebnen for en fisk. Han så på den og sa, men si meg, er du riktig frisk? For stakkaren der på kroken var et levende skjelett. Han sa, på deg kan knapt en liten mygg bli god og mett. En sykdom, tenkte han, har den stakkars gjedda fått. Jeg prøver med et kast igjen og ser om det går godt. Og gang på gang han kaster, og hver gang blir det napp. Men middagsmaten han får opp er alltid like knapp. Og så må visa slutte, for mannen reiste hjem. Den hadde sluttet bedre, hadde lasten kommet frem. Er det noe rart hvor fisken man dro hjem en tanke sur? Det var jo byens damer som skulle hatt en slanke kur. Det var jo byens damer som skulle hatt en slanke kur.